Da har jeg fått med min kollega Christian Bjerke fra Høgskolen I Østfold. Christian, han var leder av læreplangruppa I norsk I fagfornyelsen. Og det som jeg tror mange lærere I Norge stiller seg spørsmål om, hva egentlig fagfornyelsen? Jo, fagfornyelsen det en prosess som har som mål å fornye fagene I kunnskapsløftet. Og dette arbeidet det startet egentlig med Ludvigsen-utvalget sine NOU-er, som etter hvert også da ble konkretisert I stortingsmelding 28, 2015-2016. Målet, de overordnede målene med fagfornyelsen, det kan vi si tre hovedpunkter. Det ene at fagene skal fornyes med tanke på relevans, og da det relevans både med tanke på eleven og for samfunnet og for arbeidslivet. Så det kanskje det største, det store begrepet som springer ut av Ludvigsen-utvalgets arbeider, nemlig dybdelæringen. Fagene skal fornyes med tanke på å legge til rette for dybdelæring. Så det tredje punktet at læreplanene, fagplanene, skal ha bedre sammenheng, både I fagplanen, men også mellom fag. Og I sammenheng I en fagplan så ligger det at det skal være sammenheng mellom overordnet del, mellom fagets verdier og prinsipper og så videre, og ned I kompetansemålene, sånn at dette helhetlig og henger sammen. Og dette hovedmålet med fagfornyelsen. I fagfornyelsen så har det kommet en ny overordnet del. Hva innebærer den? Jo, overordnet del, den tar over for generell del. Overordnet del, den utdyper verdigrunnlaget I formålsparagrafen. Det en presisering av opplæringens verdigrunnlag, presisering av prinsipper for læring, og også en presisering av prinsipper for skolens praksis. Overordnet del, den går gjennom og definerer ting som tverrfaglige temaer, som vi kan si nytt med fagfornyelsen, et inkluderende læringsmiljø, tilpasset opplæring, og så videre. Og når vi har lagd fagplanene, for eksempel I norsk, så har vi hatt overordnet del liggende foran oss for å sørge for at når vi lager fagplanen, så blir prinsipper fra overordnet del med I fagplanen I norsk. Og sånn har alle fag jobbet. Sånn at for å sikre at når man jobber med kompetansemålene og fagplanene, ja, så jobber man også med overordnet del. Ikke dermed sagt at man ikke bør lese overordnet del, det må man gjøre. Man helt nødt til å gå inn I den og lese den grundig, men man skal altså være trygg på at når man jobber med fagene, så jobber man også med prinsipper fra overordnet del. Et nytt begrep I fagfornyelsen, det kjernelementer. Hva egentlig det, Christian? Jo. Kjernelementer, det noe som ble laget I forkant av fornyelsen av faget. Og det, kort fortalt, så kjernelementene, det skal være fagenes sentrale innhold, men også arbeidsmåter, tenkemåter og begreper. Kjernelementene, de ble vedtatt før vi begynte å fornye fagplanene. De skulle ligge til grunn for arbeidet med å fornye fagplanene. Målet med kjernelementene, det var at de skulle legge premissene for at når vi lagde fagplanene, så forholdt vi oss til det viktigste I faget. Noe med målet med fagfornyelsen, det var å redusere fagetrengsel. Altså hvor mye man skal lære seg I hvert fag. Har det blitt det? Ja, det et godt spørsmål, og det kommer litt an på hvordan man ser det. Altså, I norskfaget for eksempel så har vi redusert antall kompetansemål med 60-70. Hvis du går hele norskfaget I dag fra 1. Klasse barneskole ut VG3, så har du 161 kompetansemål. Nå det 93. Det en stor reduksjon. Men så det sånn at reduksjon I antall kompetansemål vil ikke alene føre til at faget blir mindre. Det kommer an på hva som står I disse kompetansemålene. Men fagplanene har blitt justert med tanke på forhold til andre fag. Vi har gått opp faggrenser og prøvd å si at dette hører til norskfaget, dette hører til samfunnsfag, og vi trenger ikke disse fordoblingene. Og vi har jo som sagt redusert antallet mål ganske kraftig, og vi har også forsøkt I henhold til kjernelementene da å forholde oss til fagets, skal vi si det sentrale I faget. Så,
Så læreplanverket legger opp til en klargjøring og prioriteringer i fagene, men dette henger også sammen med hva som skjer i praksis der ute. Vi har også fått tre tverrfaglige temaer. Hvorfor har vi egentlig fått disse? Disse tre tverrfaglige temaene de springer ut fra Ludvigsen-utvalgets arbeid. Og de tverrfaglige temaene de går inn i fagfornyelsen, inn i læreplanverket. Dette er viktige samfunnsaktuelle temaer som skal prioriteres i alle fag der det er naturlig. Fagplanene er revidert med tanke på disse tverrfaglige temaene. Tanken med de tverrfaglige temaene er ikke i utgangspunktet at de skal resultere i en ukes eller 14 dagers prosjektarbeid. Det kan de gjerne gjøre, og veldig gjerne, men i tillegg så er altså tanken at når du jobber med fagplanene, så jobber du med de tverrfaglige temaene, for fagplanene er lagd ut ifra disse temaene. Det er ikke alle de tverrfaglige temaene som er representert i alle fag, men samlet sett, elevenes totale samlet skolegang skal oppfylle alle, skal vi si, elementene i disse tverrfaglige temaene. Kristian, hva tenker du er den store forskjellen på kunnskapsløftet, altså K06, og fagfornyelsen? Ja, det er jo sånn at dette er ikke en ny læreplan, dette er ikke en ny skolereform, det er en videreføring, en fornyelse av eksisterende læreplan. Og da tenker jeg at disse begrepene som er løftet fram fra Ludvigsen-utvalgets arbeid, dybdelæring er et sentralt begrep i fagfornyelsen. Det er et viktig begrep, og det å løfte fram at elevene må få tid til å jobbe grundig med fagstoffet, sette seg godt inn i det, det er, det er et stort begrep i fagfornyelsen. Dette har vi jo for så vidt prøvd å få til før også, men det er en viktig presisering av at læring tar tid. Så er det de tverrfaglige temaene, de er nye med fagfornyelsen, og de kan gi oss viktige perspektiver, nye perspektiver på fagstoffet i faga våre. Så er det vurderingstekster, altså hver enkelt fagplan har fått vurderingstekster etter hvert hovedtrinn, altså andre, fjerde, syvende og så videre, og der er det altså sånn at det står noe om hva vurdering er på trinnet, underveisvurdering for de trinna som bare har det, og sluttvurdering for de trinna som har det. Og det er en ny ting med fagfornyelsen. Så har vi fått inn noen metodeførende verb, som for eksempel verbet utforske, som før har vært ganske tydelig i samfunnsfag og naturfag, men som nå også er tydelig i mange andre fag. Og dette med utforsking, det å finne ut av selv, eksperimentere og så videre, det er et metodeførende verb som kanskje vil ha noe å si for praksisen vår.